Nå har vi Kobani i Syria rett bak oss. Kobani ble overvunnet av ISIL i august-september i fjor. 50 000 mennesker flyktet derfra. 75% av Kobani er totalt ødelagt. Mange av disse flyktningene bor fortsatt her i Tyrkia, fordi de er usikre rett og slett for hva som møter de når de kommer tilbake. Nå er byen reddet tilbake, ISIL fordrevet, men som sagt er fryktelig mye ødelagt. Vi har 2 millioner flyktninger alt i alt her i Tyrkia. Det er kun 10-15% av de som bor i leire og har det rimelig greit. Mange ellers bor i telt, i fraflyttede hus, halvbygde hus, improviserte strukturer, og venter på den dagen Syria er trygt å reise tilbake til. Det er enorme humanitære behov vi snakker om inne i Syria, men også i nabolandene. Tyrkia og de andre nabolandene står på kanten av stupet og klarer ikke større belastninger nå. Vi trenger en ekstraordinær milliard til Syria og nabolandene, og Europa må faktisk også ta en større del av byrden med flyktninger til Europa. For disse landene klarer ikke mer, og hvis ikke vi tar større del av ansvaret på europeisk side, er det en fare for at denne konflikten inne i Syria også sprer seg. Så støtt en ekstraordinær milliard, støtt kampanjen og dugnaden vi har bedt om for å få tatt imot flere syriske flyktninger på norsk side. Tusen takk.